advarsellampene blinke hos Sogndal for noe av det siste som skjer. I ordinær tid er denne dødballen for Mjøndalen, og der er det! Så er det Mjøndalen likevel! Etter 96-50! Den tredje dødballen som resulterer i skåring i et ellevilt fotballdrama, Markus Nakken! På sin gamle hjemmebane! Ubeskrivelige scener! Husker selvfølgelig utmerket godt at det var han som lagde straffesparket. Da Adams skåret. Markus Nakken kan bli den store, store helten, og slik skjedde det. Ja, han har stor fart i det her. Offervillig på dødballen til Bjøndalen i hver eneste, på hver eneste dødball. Mens Sogndal, dette har vært litt klønete rett og slett. Den går via, ja. Sogndal-spiller faktisk. Det er via innbytter Andreas Fandres på. Men det er jo helt umulig for han å komme unna det. Det Fandres på muligens da, så blir det prioritert skåringa. Skåringa blir det her. Ingen rolle for Mjøndalen i hvert fall. Et siste forsøk fra Sogndal. Vi har snudd kampen en gang. Nå har det spilt 98 minutter. Siste raid, siste krefter. Siste saft i beina. Ja. Og det er blytungt for Sogndal. 2-2-målet som vi så var offside, men som ble godkjent. Mjøndalen har ikke vært i dødballaget i år som det har vært tidligere sesonger. Ja, det var tatt den på tampen av sesongen. Tatt den på slutt på dårlig. Langt inn i romhjula. Ja, dette er syke scener. Kan det ikke være sunt for Egar Hansen eller noen andre der nede? Selv om Sondre Solholm Johansen har smilet på lur. Vi var forberedt på å jobbe nesten inn i 2021. Gikk opp i ledelsen, og så svarte